Og helsa på Jan Petersen. Ja, her på Høyres hus snakker man nå om vi vil ha Jan tatt fast, og jeg ser at Jan Petersen er på vei inn i Høyres hus lokaler. Det er jo en haug med folk her, masse journalister, og det er øredøvende jubel for Høyres leder, som nå baner seg vei opp mot scenen, der han skal holde en tale til sine undersåtter. Høyres ledelse har jo valgt å holde seg i skjul frem til nå. Jan Petersen var så vidt innom valgvaken før klokka ni, og siden har han altså holdt seg et par etasje under her og fulgt med på TV. Og noen av Høyres ansatte her også fortalt meg at de måtte først høre hva Jens Stoltenberg hadde å si før da Jan Petersen skulle nærmest svare i sin tale som han nå skal holde på scenen her i Høyres hus. Ja, kjære alle sammen. Ja, kjære gode venner. Kjære alle sammen, vi har de tallene vi nå har inne, og de er etter hvert ganske mange. De viser at vi har gjort et meget bra valg. Ja, jeg hadde tenkt å si noe også. Det er en resultat som ser ut som øker med 50% i forhold til hva vi hadde forrige gang. Vi kommer til å få mange, mange flere mandater enn det vi har i inneværende storting. Og vi er tilbake igjen som det store partiet på den ikke-sosialistiske siden. Det skal vi bruke til beste for skolen, til å få skattene og avgiftene ned og til å modernisere Norge. Venstresiden har gjort et dårlig valg. Arbeiderpartiet er på et historisk lavt nivå, og det er en beskjed om at det bør bli skiftet. At hvis vi nå utover kvelden får bekreftet at det er et ikke-sosialistisk flertall, ja, så må vi benytte anledningen, gripe muligheten nå, og lederne for de ikke-sosialistiske partiene bør sette seg sammen og snakke igjennom hvordan denne situasjonen skal gripes an. Kjære alle sammen, det har vært en fantastisk valgkamp. Det har vært en tilbakemelding fra mange, mange velgere, som gjør at jeg tror vi aller først skal si tusen, tusen takk til de mange tusen velgere som har gitt oss tillit, som har stemt på oss, og som har
og som har sagt ja til budskapet vårt. Men det er også en hjertelig tusen, tusen takk til alle dere valgkampmedarbeidere som har stått på sent og tidlig, som har vist en helt utrettelig innsats som nå har gitt resultater. Dere aner ikke hvor godt det har vært å være partileder i en organisasjon som står sånn på, og som viser sånn omtanke og hjertevarme for de av oss som har kanskje stått litt lenger fremme i mediasøkelys enn en del andre. Det har vært en fantastisk timon, og det er grunnen til at vi nå kommer så styrket tilbake. Tusen, tusen takk, kamerat.